Men det Kjetil ikke visste, det var at jeg hadde instruert danseeleven på forhånd til å tafse på Kjetil. Så legg spesielt merke til hvordan Kjetil hele tiden prøver å holde behørig avstand fra eleven, og ikke minst holde seg I rollen. Hvis man I en sal til en person som står sånn skjønner du ikke hvilken dans det Nei, da må du nok du må nok først utføre det riktig, tror jeg Du danser til høyre Nei, jeg danser ikke til Jeg får klåne Nei, men så ser vi med beinen når vi finner dansebein Ja. Ja. Nei. Du må for eksempel hvis du har, altså det veldig viktig at, ja, men du må ha en, du har, det veldig fascinert å ha skikkelig med en dansebein. Ja. Ok, så med første posisjon I jazz, for eksempel, så må du opp her, og det veldig, veldig viktig at du, Vil du ta sånn på meg? Nei, jeg går, Jeg kan få ta på meg. Nei, sorry, men du har jo liksom, Ja, men det derfor jeg ikke liker så godt å danse. Ja, men det bra med pappfigur da, hvis det mye... Ja, men jeg liker ikke at folk, det derfor jeg ikke... Du må ikke være redd for at jeg skal ta på, du vil ikke ha hjelp, jeg kan bare vise deg. Nei, nei! Nei, men se her, det jo helt... Det vet jeg litt. Snålt, jeg skjønner ikke hva du vil. Du må ta det på meg! Ja da, du skulle legge det, så du setter deg ned og sitter på hverandre på hverandre. Ja. Ja, så helt ned. Så det en stilling, ja, du må prøve å komme deg ut på spagaten. Såkalt jentespagaten her, ja. Jeg kan bare sånn. Ja, men det veldig viktig at du prøver å få spesielt det området her. Det viktig at du da bruker og får oss. Altså, Ja. Nei, men den skal bare lenge frem. Men hvis du setter, bare setter den litt frem, så skal jeg vise bare igjen. Nei, men se her nå. Nei. Du redd den. Du vet ikke så avgitt den. Nei, jeg bare liker klare om han får ta på meg. Det meg, det Nei, det jo.